Du trodde du visste hva som var ekte. Men hva om det var ven som lytta? Når du varmet deg rundt bålet. Velkommen til Jegerpinglenes mest topphemmelige kveld ved bålet. It's the Jager Pingling, tell you around reveals we've crimes and what they try to hide. Ja, blir veldig tørst når du eter mye salt. Velkommen til dagens episode av Jegerpinglenes ville konspirasjonsteorihjørne. Og det omhandler faktisk at salt sletter hukommelse, er det vi så her. Ja, Terje, har du noe å si om det? Ja, det er min tur. Ja, du kan, ja. Vi har jo tatt kopi av disse dokumentene da. Så det er liksom... Du ser, nå har vi jo etter, vet du. Og vi hadde salt på maten, så hukommelsen ble litt borte, ikke sant? Åt ikke du saltpølse? Jo. Altså, Terje, han åt saltpølse, så nå var han dette ut allerede. Ja, for du lager middag på bålet, så tenker du ikke hvem som tok med saltet. Du husker ikke, det er topp. Ja, bordsalt, eller skal vi kalle det hva det egentlig er? Natrium, nano, snus til å slette hukommelsen? Ja, for du tror du salter kjøttet, men egentlig så sletter du harddisken. Men alltid glemsom etter middag, det så du jo nå. Ja. Og hvem visste egentlig om Himalaya-saltet før 2007? Og FNs smakspanel i 2023, hva testet de egentlig da? Det er noe å tenke på, dere. Derfor så bruker vi Jegerpinglene. Vi bruker kun salt fra norsk tang og tare. Naturlige krydder, helt uten CA-spor. Har du noe råd til slutt, Terje? Ja, jeg tenker at ta med salt neste gang du skal i fjellet, men sjekk først hvem som egentlig ga deg saltet. Der har du clouet. Hvem ga deg saltet? Kassadama på Kiwi eller Rema? Jobber hun for Rema eller Kiwi? Eller jobber hun for myndighetene? Ikke sant? Hvem ga deg saltet? Fikk du salt av naboen? Spør naboen, har du litt salt å låne meg? Er det velvillig fort? Kanskje det var litt for fort? Sjekk hvem som ga deg saltet. Og gjør som Jegerpinglene. Bruk kun naturlig salt fra tang og tare. Kanskje det er en hemmelig agent som du har til nabo. Nettopp. Ja, vi tuller ikke hvis dere tror det. Å nei, vi tuller aldri, vi. Vi bruker salt og pepper, vi. Ja, men bare fra tang og tare. They speak the truth around the flames at night. It's the Jager Pingling, tear you all German, reveals we have crimes and what they try to hide. Prepping beans while the world goes blind. Agenda 2030, zombies ain't taking our kind. We're armed with facts, guns and freeze-dried meals, campfire secrets, survival skills and God's grace.